Kjære alle sammen, kjære kunstnere, kjære fagfeller og arbeidskamerater. Gratulerer med dagen. 1. mai tilhører oss alle. 1. mai er dagen som inviterer til å se utover seg selv, som en årlig påminning om at det som organiserte, vi kan stå samlet om felles krav for å oppnå endring i samfunnet. Endringer til vårt felles beste. Men som utover egne landegrenser, har 1. mai som internasjonal solidaritetsdag i år et dystert bakteppe. Verden står overfor urovekkende klimaendringer. Det er fortsatt krig i Ukraina. Og nyhetsbildet fylles med skremmende bilder fra Sudan. Demokrati, organisasjonsliv og faglige rettigheter. Verdier som vi tar for gitt, må fremdeles kjempes fram mange steder i verden. Men selv om vi lever i et demokrati som legger stor vekt på ytringsfrihet, ser vi økende sosiale ulikheter og skjevheter i Norge. Det er vel dokumentert at vi som arbeider i det visuelle kunstfeltet har en medianinntekt nederst i inntektshierarkiet i det norske arbeidslivet. Som styreleder i Norske Billedkunstnere vil jeg trekke fram at det må være mulig for kunstnerorganisasjoner å inngå kollektive avtaler med staten. Vi trenger en rammeavtale som sikrer kunstnere rimelig betaling når de stiller ut ved statlig finansierte visningssteder. I dag er utfordringen for mange kunstnere ikke å få rimelig betalt, men i det hele tatt å få betalt for arbeid som legges ned i utstillinger ved offentlig finansierte institusjoner. Korttidskontrakter og høye leiepriser gjør at mange kunstnere risikerer å miste atelier og arbeidssteder. Gode rammevilkår og forutsigbare arbeidsforhold er en forutsetning for rekruttering til kunstneryrket. Det skal være mulig å velge kunstneryrket på bakgrunn av talent og vilje, uavhengig av klasse og økonomisk bakgrunn. Skapende arbeid skal honoreres. All offentlig bruk av billedkunst skal kompenseres gjennom vederlagsordninger. Kunstnere skal ha samme grunnleggende sosiale rettigheter som ansatte arbeidstakere. Og NBK mener at alle innbyggere skal ha mulighet til å oppleve og erfare kunst. Med disse ordene ønsker jeg alle en riktig fin 1. mai-feiring.